President, jeg fikk et spørsmål fra representant Helga Pedersen om forhandlingene om Tanavassdraget. Jeg ville bare svare på en rolig og saklig måte. Det er riktig at forhandlingene om fiske i Tanavassdraget har trukket ut i tid. Planen var opprinnelig en ny avtale fra 2015, men etter initiativ fra Finland så har Norge akseptert en ny avtale fra 2016. Men til tross for det møtet med vesentlig tilnærming mellom Norge og Finland i løpet av høsten, viste det siste forhandlingsmøtet 17. og 18. november at heller ikke 2016 vil være mulig. Så den norske delegasjonen vil legge fram sine vurderinger og anbefalinger om hvordan vi nå bør gå videre, så det får vi i neste uke. Så jeg må komme tilbake til Stortinget på den saken når vi har vurdert den ved noe nærmere. Takk.